Dirigenter, kjære landsmøte. Demokratiet er det viktigste vi har. Et godt demokrati bygges på solide lokaldemokrati. Lokaldemokratiet skapes og utøves i kommunene. Dessverre så er lokaldemokratiet under angrep. Et angrep ledet av en regjering som har som en agenda om å legge ned alle mindre kommuner. Min egen heimkommune er en av de. Vegårshei kommune, som er slik jeg ser det, akkurat passelig stor, men drøye 2000 innbyggere. Et godt lokalsamfunn. Her fungerer lokaldemokratiet slik et lokaldemokrati skal fungere. Men da regjeringen ba oss finne en eller flere nabokommuner å slå oss sammen, så takket vi høflig nei. Og da blir vi belønnet med reduserte statlige overføringer i millionklasser. Som en direkte konsekvens av regjeringens politikk blir Vegårshei nødt til å innføre eiendomsskatt. Men ikke engang inntektene for denne er nok til å dekke opp regjeringens millionbot for ikke å etterkomme statens ønsker. Dette er en dårlig skjult avvikling av dagens kommunestruktur. Det er bare å si det rett ut. Regjeringen vil bare ha store kommuner. Små kommuner har ofte behov for å tenke ut av boksen. For eksempel så innførte min kommune sammen med nabokommunene felles avfallshåndtering med kildesortering tidlig på 2000-tallet, lenge før kildesortering ble innført i Oslo. Gode samarbeid med naboene er ofte oppskriften på suksess, så i 2015 gikk vi på nytt i samarbeid med fire nabokommuner om et samarbeid om barnevernstjenesten. En tjeneste som ofte kan være utfordrende når man er liten, men som nå blir løst med veldig gode resultater. Kjære landsmøte, det er kommunene som er nær innbyggerne, og som er vår viktigste leverandør av velferd. Da må vi sikre vårt lokaldemokrati, og gi kommunene en økonomi som gjør det godt å bo i kommunen, uansett om den er liten eller stor. Dette har vi en tydelig politikk på, og dette må jeg bruke tida fram til valget på å fortelle til innbyggerne på Vegårshei. For det må fortelles, og det må gjentas, ofte at Arbeiderpartiet er partiet for hele Norge. Godt valg. Takk skal du ha.